Nei, det ikke lett å vite hva feil og hva rett. For alt ikke som du tror. Det finnes så mange rare ord. Og plutselig har du sagt noe galt. Nei, det ikke lett å ha greie på alt. En flue kan fly, men et fly kan ikke flue. Har du noen gang spist en spisestue? Tenk en mann jeg kjenner lo så han gråt. Hvis jeg regner feil, vil jeg da bli våt? Kan jeg spille på et nesehorn, danse en dampveivals, synge en presang eller drikke fra et brilleglass? Ha klær i et ekteskap, ro en appelsinbåt, lese en lommebok eller fiske med en sofakrok? Nei, det ikke lett. Nei, det ikke lett å vite hva feil og hva rett. For alt ikke som du tror. Det finnes så mange rare ord. Og plutselig har du sagt noe galt. Nei, det ikke lett å ha greie på alt. En skuespillerinne kan vel aldri spille ute. Og vinduespost det. Hvis posten i rute, kan en fugle hun fly eller legge egg? Går det an å ri på en hesteklegg? Kan jeg mjaue som en apekatt, gre meg med en hanekam, telle et metall eller svømme i et badehus, trille et juletre, spise en lyspære, ringe med en giftering eller leke med en ingenting? Nei, det ikke lett. Nei, det ikke lett å vite hva feil og hva rett. For alt ikke som du tror. Det finnes så mange rare ord. Og plutselig har du sagt noe galt. Nei, det ikke lett å ha greie.